Fredrikstad med sine 60 000 innbyggere blir regnet som en turistperle med sin over 400 år gamle festningsby. Fredrikstad hevder seg også sterkt innen fotball og ishockey, og mange kjente musikere, billedkunstnere, film- og teaterfolk har oppvokst nettopp her. Men byen har også sine negative sider. Uten å ha den mest forurensede lufta i Norge nest etter Oslo, mener den uorganiserte ungdommen i byen at etter så mange års kamp om et aktivitetshus i byen, synes de at myndighetenes opptreden og innstilling er meget klandverdig. Gamle Sandkroa skole sto tom, og ungdommene konsentrerte seg om denne bygningen for et aktivitetshus. Ungdommene dannet nok en forening og utarbeidet en utredning for bruken av dette huset. 10. november 1983 står i dag som et vendepunkt for ungdomspolitikken i Fredrikstad. Fredrikstad formannskap vedtar å rive bygningen. 10 minutter etter at vedtaket ble opplest av ordføreren, er trebygningen okkupert. Jeg tror det var 76, noe som heter uorganisert ungdom, som samlet seg. Og ble organisert, da. Men og forsøkte å få et aktivitetshus. Samlet inn 1100 underskrifter, til, og, som vi leverte til ordfører Tøgersen den gang. Men heller ikke da ville jeg komme inn litt til oss. Hva skjedde med den saken? Bare pjatt. Det virker som at Sankra og bare ble pjatt etter en del møter med kommunen. Hva er det som har skjedd nå? Nå har vi okkupert huset her og tatt oss frihet. Hvorfor ble huset okkupert? Ja, det var det eneste naturlige å gjøre det. Det eneste reaksjon som var naturlig, i hvert fall for meg. Hvis folk i byen lurer på hvorfor den er okkupert, og ungdommen mener at det var den eneste muligheten, hva vil du si til den folka? Bruk huet. Hva menes med aktivitetshus? Hva mener du, og hva som skal skje i et aktivitetshus? Det som skal skje, må skje utifra dem som er i det huset. Og det er dem som må styre huset, og det er dem som skal bestemme hva slags aktiviteter som skal være der. Hva som er naturlig for dem. Ja, Roger, hvorfor aktivitetshus i Fredrikstad? Jo, selvfølgelig må vi ha aktivitetshus her i byen, som andre steder. Og spesielt her i byen, fordi byen er veldig belastet med kriminell ungdom. Og i tillegg så er det stor arbeidsledighet her. Pluss at det er mange kommersielle tilbud med restaurant som eneste mulighet for at folk skal få sosial kontakt. Eller det er andre tilbud, men det er mange som ikke passer inn i akkurat det. Og det er kommersen som blir eneste mulighet. Hva mener du med kommunens form for aktivitet når det gjelder religiøse organisasjoner, idrettsorganisasjoner osv.? Er det tilbud til den andre gjengen som kalles uorganisert? Jeg tviler på at uorganisert ungdom klarer å tilpasse seg den form for aktivitet. Hvilken støtte har du hatt fra folk ellers her i byen? Det synes jeg har vært helt fantastisk. Det har vært folk her med både penger og handlevogner med brød og mat og stoler og maling og gardiner og i det hele tatt, så støtter den mangler ikke til. Hvilke andre aktiviteter har dere lyst til å gjøre i et aktivitetshus når kanskje i fremtiden viser seg at det er lov til å være her? Teater, i hvert fall det. Jeg vet ikke. Og håndarbeid og keramikk. Ja, det er det jeg har lyst til. Ja. Hva mener du om kommunen? Jeg synes at de ikke har tenkt seg nok om når de bestemte seg for å rive. De har ikke sett egentlig hvor stort behov det er for et aktivitetshus. Det håper jeg de kan se nå, hvis de kan komme hit og se hva vi har gjort og hvordan det går her. Hva vil du gjøre hvis bygningen blir revet? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke tenkt på det, men jeg har ikke funnet noe hva jeg ville gjøre da. Liksom. Men jeg er skuffet i hvert fall. Folkens, velkommen til Sandkroa. Og nå skal vi ha en liten intimstund her fremover i stund, helt til vi får besøk av noen sorte menn i lakkerisuniform. De er veldig gode å spise. Men jeg sier sikkert, som de så fakt, for kroppen jeg har snakket om, Roger vet sikkert mer enn meg. Men i hvert fall så, som journalisten sa i sted, sånn at eneste punkt vi kan gjøre, det er å få
klager i morgen, for da kommer den, ja. Det ikke om en huslivslag som klager på at de ikke kommer inn. Er det riktig? Ja, men vi kan hjelpe mine da, min. Ja, selvfølgelig. Ja, men en ting er sikkert i hvert fall. Det at, når snuten kommer, og det er kan sikkert drøye 3 dager. Det kan han få regne med også. Kanskje 3-2 dager. Det kan man helt sikkert glede med. Når man kommer da, så er det... Så har de alle muligheter å komme inn, denne vinduer med stiger og det verset. Så jeg synes at vi skal ta... Livet med ro. Så ingen stikker. Takk for det. Jeg har vært og besett det, og vi hadde jo en veldig spektakel i norsk formannskap om... Vi har partistyret formannskapet hadde møte da. Det var en mann. Ja, det var vi møte, ja. Jeg følte denne saken her, da. Og det var jo på nære nippel at det gikk bra, for å si det sånn. Men det gikk jo ikke, det vet jeg jo. Men ja, det var noe annet jeg skulle sagt, at jeg snakker med ordføreren og partiformen nå. Nå sitter jeg i partistyret. I morgen blir det holdt en pressekonferanse. Du vet kanskje? Ja, tar vi det. Ja, men det blir godt. Altså, poenget er da at de går mot en annen løsning. Mot en plass i en annen plass å være. Helt konkret, men jeg vet om hvor det er. Ja, jeg snakker med andre. Og sosialordene har også tilhørt en plass. Og et samarbeid går ut fra skikkelig gjerne og ordentlig bolte og sørge for at hele tiden kommer nye folk inn, så at dette huset her, det er våres nå, altså. Det er ikke snakk om å vike, det eneste muligheten å få oss ut med er en tåregass, og da har vi TV-dekning og hele greia, det er klart. Vi får jo håpe at det skjer, for at vi får håpe det at de har blitt så vett og skrømte, de representantene som har gjort dette her sånn, så de ikke tør annet enn å la saken gå. Men dermed klarer vi en ting, at hvis det viser seg nå at vi gjør dumme trekk, så kommer vi til å henge oss ut, altså. Minste lille feil, det kommer vi til å pukke på som pukker, og da kan vi fort miste den allmenne interessen rundt det. Ikke interessen rundt det, men den støtta vi har, den er bare helt fantastisk nå. Den er helt utrolig. Ja, sak 1. Vi har fått et brev her fra ungdommene som oppdaterte trebygningen på St. Croix. Dere kjenner kanskje saken fra massmedia. Disse ungdommene vet jo godt at vi har lovet dem en aktivitet som sier mange år. Og da synes jeg det er dårlig gjort å gå bak vår rygg og okkupere en bygning ulovlig når det er forbudt. Men Kjærkar, jeg skjønner jo ungdommen. Ja, vi har vel alle vært unge en gang. Jeg sier, vi har vel alle vært unge en gang. Derfor synes jeg ikke at vi kan